dette da stedet hvor den middagen skal lages. Ja, så her, ja. Jeg jo spent på hvordan det skal bli. Jeg har for øvrig begynt. Jeg har startet god tid I forveien. Hovedretten her I gang med å bli ferdig. Oi, oi, oi. Ser nydelig ut. Ja. Nå skal vi begynne på sausen. Sausen? Hvilken saus? Sausen til hovedretten. Ja, beklager. Jeg står og snakker nå, så føler jeg meg av og til som Ingrid Espelid. Ja, når du sier det så. Ja. Virker jeg sånn? Ja, kanskje litt. Nå har du jo også rett. Nei, altså det som det morsomme at Ingrid Espelid og jeg fra samme sted. Nei, det sant? Ja, fordi at hun altså fra Kleppestø på Askøy, og jeg født på Askøy. Så det samme treff. Men hva nå? Det jeg skal gjøre nå at jeg skal ha en sånn der smaksforsterker som jeg har lært I Italien en gang, og det går ut på at man altså karamelliserer sukker, altså bare smelte I bunnen av denne pannen. Det noe annet? Dette her et veldig godt utgangspunkt for en god saus, spesielt de som kraftbaserte. Du får da karamellen som gir litt sødme I bånd, men også da en ekstra dybde på grunn av karamelliseringen. Og selvfølgelig syre. Vi må alltid ha syre, I hvert fall når man bruker sukker. Og etter hvert som det nå smelter, så skal jeg da tilsette hva heter det for noe, balsamico. Nå kan jeg, altså det to måter å gjøre det på. Det ene at du venter til dette smeltet, men da får du en sånn freseffekt. Og så har det av og til den evnen at den kald, ikke sant? Og da stivner sukker I sånne brede, svarte, asfaltlignende flak. For I stedet for å gjøre det, så heller jeg det oppi, og så lar jeg disse to tingene smelte sammen. Hvordan ser du at det smelter sammen? Ja, jeg ser det. Å, oh, ok. Egentlig skjærer det meg I hjertet å gi bort sannheten om dette her, altså. Aha. Tenk om alle nå begynner å lage min saus på en måte. Saus à la bark. Ahoy. Ja, men tenk om akkurat det, hvis alle begynner å lage din saus, ikke det fantastisk? Da vet du hva som skjer. Da det kokebok neste. Ja, kokebok. Nå tror jeg denne her sånn smeltet inn til den nivå den skal være. Sånn. Og så overfører jeg den til denne sausen. Ja. Sånn ser den ganske seig I substansen. Mm. Og så det altså da at dette skal koke inn til halve massen. Og da gjør vi sånn. For det ikke vite hva som halve massen. Smart. Zunk. Og sånn. Så ser du at den går opp der, og så setter jeg en strek der. Ja. Lurt. Smart. Tror du Ole Martin også synes det var smart? Ja, det kan være. Det kan jo være at han kommer også med noen ekstremt syrlige og ufyselige kommentarer. Kan aldri vite. Syrlig? Jeg finnes jo ikke syrlig. Altså, hvis dette funker for deg, så det kjempefint. Og her kan du også bruke da et sånn gammelt metall-centimetermål. Hvis du har det, så kan du se faktisk på centimeteren eller millimeteren hvor mye saus du har igjen. Men som kokk så pleier jeg bare liksom se an litt, og så igjen da smake, fordi det det som gjelder. Om det akkurat 50%, 40% eller 60%, det I smaken det gjelder. Hvordan går det med hovedretten, Bork? Dette selveste. Mm. Så da vi plassert på denne. Ja. Men hvordan vet du at den ferdig? Ja, det kan umulig være annet enn ferdig, fordi at den har nå ligget altså, I 10 timer. Oi, guri lam. Guri lam? Ja. Tror du gjestene dine likte forretten da? Det vet jeg ikke. Det var ikke noe sånn utpreget, skrikende, hyggelig entusiasme. Sånn som du pleier å få? Høflig da, skjønner du. Ja, det veldig høflig. Det var det som bekymret meg litt. Mm-hmm. Fordelen med å langtidssteke at du har full kontroll på kjøttet, og at det blir perfekt rosa gjennomgående når du serverer. Og tilbehøret ditt med salat og en god saus, vil jeg tro, I måte å lage den selv. Og da disse potetene, kjempefint. Fokus på kjøttet, og det klart det skal være det når du bruker såpass mye energi på det. Se der da! Til hovedrett serverer Bork langtidsstekt lammekarré. Det nydelig, ass. Det så lekkert. Sånn, der kom jeg litt forbi. Det var helt nydelig tilrett, da. Men dette mer etter ditt hjerte, for her det salatsikker. Mm, det helt bra. Det pluss I boka. Det pluss for deg. Sausen, sa du noe om den? Hvordan skal jeg uttrykke dette for ikke å høres ubeskjeden ut? Den jævla god. Mm. Ja, Sigrid, var den god? Hovedretten var dessverre helt utrolig god. Altså, det noe med det der kjøttet som det har stekt siden klokka 8 I dag morges. Vært med på en liten... Jeg har jo faen meg tatt bachelor I steking. Ja, Anniken, var det kanskje til og med en master I steking, dette? Det var jo... Den hadde stekt I 10 timer. Ja. Det var det jeg sa. Han legger kjærlighet I maten. Mm-hmm. Og så god må den være. Mm-hmm. Når den har stekt på 62 grader I 10 timer. Ja, det lenge. Men altså, si noe om den sausen, da.
Det var det jeg sa. Det var kjempebra. Ja, det må vi få. Dette virker som fisking. Er det greit å fiske litt, Magnus? Ja.